Og velkommen tilbake til en ny video. Som dere kanskje kan se oppe i titelen, så er dette en flyttevlogg, eller starten på en flyttevlogg. Fordi at jeg skal flytte for meg selv. Jeg flytter i midten av juli, eller jeg får nøkkelen 1. juli. Og så flytter jeg i cirka midten av juli-ish, egentlig. Så jeg tenkte jeg skulle ta dere med. Så det er jo en måned til, men jeg tenkte at dere skulle få være med på når jeg rydder og sorterer ting som jeg skal kaste, og som jeg ikke trenger, og som jeg skal ha med meg i leiligheten, egentlig. Og du kan egentlig se, skal vise dere. Det ser ut som et helvete, vet du, fordi at jeg har ryddet inn i en sånn skap som har vært inn i veggen. Og det har ikke jeg ryddet siden jeg flyttet her. Og det er masse sånne papirer fra sånne ukeplaner fra barneskolen og ungdomsskolen. Nei, ikke barneskolen, ungdomsskolen og videregående årsplaner. Altså, bare masse dritt. Så jeg har kastet litt. Hele ferdigen og kommet med en bedre pose. Men det blir nok sikkert mye mer. Jeg vet det ser altså et helvete. Og jeg vet ikke hvor jeg skal gjøre ting. Den uglå der, den skal jeg ikke ha. Den skal jeg prøve å selge. Den rammer som inn i det skal jeg selge. Så det er sånne ting som på en måte ikke jeg trenger. Eller jo, jeg trenger jo alltid det da. Men har jeg behov for det? Nei. Kommer det til å se bra ut i leiligheten min i lag? Nei. Så ja. Og så jeg har her et kaos uten like. De to her har jeg har bare tømt all sminken oppi der nå. Jeg hadde det jo inni, ikke jeg da, 4 eller 5 sånne. Det er ikke helt like der, men det er forskjellige. Og så har jeg jo hatt ting oppi den, oppi det der skuffen der. Men nå har jeg på en måte tatt sånn, hva ser du da? Ja, sånn kremer og sånt oppi der. Shampoo og balsam oppi der. Og så den der som jeg kjøpte på Douglas med masse sminke. Neglelakk, bilder, alt dette greiene her. Jeg kjøper tidlig med ny oppdatering. Nå har jeg skrevet under på leiekontrakt, det er en uke siden nå, og jeg har egentlig ikke mye, jo jeg har mye å gjøre, men jeg har veldig god tid også, sånn egentlig, fordi jeg har denne uka her, det er i dag er det torsdag, som vil si at jeg reiser om en uke og 2 dager til Oslo. Og da blir jeg der i nesten en uke. Kommer hjem 3 dager før jeg får nøkkelen. Så jeg må egentlig bare få ræv og gir, men jeg tenkte at jeg kunne vise. Nå ser det ut som et... Ok, nå kan jeg se at det ser ut som et bombehorus, men det gjør jeg faktisk det jo. Så jeg kan vise dere litt hva jeg har tenkt, og alt dette greiene der. Ok, jeg har tatt ned den der greia som stod der, så jeg har satt alt inni dette skapet her. Det står litt mye ting. Ok, den skal kastes, den skal kastes. Det skal kastes. Og jeg våger ikke å lufte på den, fordi der vet jeg at det er en jævlig stor edderkopp. Kom plass. Jeg har tatt ned alle de som står der. Ryddet plass der. Det er sånn klær som jeg ikke skal ha. Og så er det en pose der som er klær som jeg skal ha, men jeg skal ikke bruke den nå. Og der er det sånn papirer og sånn dupledingser, eller ja, papirer, sånn viktige papirer. Litt tavler og sånt. Her er det masse esker og ting. Den har gått gjennom, der skal jeg ha litt mer ting oppi. Den har gått gjennom og helt fulle, så den skal jeg pakke ned, skrive på. For den skal jeg ikke ha med meg i leiligheten. Det som er der, der skal jeg ha med i leiligheten. Det styrbildet der, det skal ut. Så skal jeg
setter jeg et annet bilde. Og det jeg skal gjøre nå, er bare å gå gjennom denne der. Og det som jeg skal ha med meg i leiligheten av sånn diverse dupledingser, ting, tang, alt dette skal jeg ha oppi der for å slippe å bruke det her sammen. Det er litt kjøligt. Og så er jo dette her, Anto. Og så er det jo dette her. Og så er det dette her, da. Sminken. Det som er at jeg bruker ikke alt, men det varierer. Altså det som jeg bruker, det står der. Det er litt sånn... Det ser ut som et evig kaos her nå, fordi at... jeg har bare lagt... Jeg har liksom tatt alt ut. Alt fra senga, dratt alt ut. Alt som var inni der, dratt ut. Alt som var inni der, dratt ut. Så det ser egentlig ikke så galt enn det det har gjort, liksom, for å si det sånn. I oppdatering, i dag er det torsdag 28. juni, og 3 dager til jeg flytter. Så i dag så har jeg faktisk kjøpt litt til leiligheten, det er ikke mye, men litt. Så jeg tenkte kanskje jeg skulle vise dere ting jeg har kjøpt i dag. Men jeg kan starte med den her. Det er bare rett og slett en sånn skitten dyreskål. Jeg har egentlig en lilla, men jeg ser ikke for meg at den helt passer inn i leiligheten min. men så var jeg på søstrene Grene, og så skulle jeg egentlig ikke kjøpe noe, men jeg kom jo ut med en del ting. Den skitten dyreskål, og den kjøpte jeg på søstrene Grene, blant annet. Og så kjøpte jeg denne her, og så kjøpte jeg en lite nå, men det var med skje. Så kjøpte jeg en sånn der i samme farge. Oi, den var løs. Åja, den skal jo snurre seg og stemme. Jeg kjøpte en sånn der, sånn så du kan kverne pepper med. Den var litt snål, og så sto den i stil med disse koppene. Det var egentlig ganske mye i den fargen der. Så det kan være at jeg tar meg en tur til på søstrene Grene. Det er bare at det ble litt møye i hendene mine, og jeg skulle til bussen hjem, og det var et hekken. Jeg fikk meg nesten ikke inn på bussen, fordi, ja. Og så neste ting på søstrene var denne her. Det er jo greit å ha vann i, og ja. Sånt, liksom. Sånn at jeg kan sette det i kjøleskapet, sånn at vannet blir kaldt. Og så trengte jeg noen matbokser og litt sånn forskjellig, sånn som jeg må kjøpe litt flere ord da, men sånn til lunsj og sånn, det er jo greit å ha. Og så hvis jeg skal fryse ned ting, så må jeg det. Men jeg kjøpte i hvert fall sånn en her på søsteren Grene, det er jo sånn som du kan slå ut, sånn at det blir større. Og så kjøpte jeg en sånn stor, sånn som du klapper sammen, skulle du se. Gikk meg inn på normal. Og det var egentlig ikke så mye jeg kjøpte det. Altså, jeg kjøpte litt godteri da. Men jeg kjøpte verdens beste chips, den Doritos chips, og det er en av de eneste chipsene jeg liker egentlig. Sånn en liten pose, liksom. Men jeg fant jo litt andre ting også da, sånn... Men jeg, ja... Jeg viser. Jeg kjøpte en shampoo. Fordi på normal så var de billige. Og det bruker jeg alltid, liksom. Og så kjøpte jeg tannkrem. Egentlig bare fordi at de kostet 12 kroner. Og butikken kostet de litt mer. Så da sparer jeg liksom de
kona, og så i tillegg så trenger jeg det, så hvorfor ikke? Så kjøpte jeg en antibac håndgelé. Ok, det var ingen som kom. Og så kjøpte jeg Q-tips. Den var ganske søt. 20 kroner egentlig. Altså, det er jo ingenting. Jeg tror det er noe som den... 12 kroner, tror jeg. I guess. Oi. Kjøpte jeg to sånne. Det er sånn isbettposter, sånn... Men det er sånn, du kan... Det er sånn med sånn bittesmå, sånn så du knuser liksom, skulle jeg si. Men de er knuste. Prøv her. Og så kjøpte jeg... Oi! Laken. Kjøpte to stykker av det gråe, der. Og så kjøpte jeg... To av disse. Jeg kjøpte en sånn en farge til sovesofaen min, og så kjøpte jeg en grå sovesofaen min, og så kjøpte jeg en sånn en til senga mi, og så kjøpte jeg en grå til senga mi. Så det var jo veldig greit. Og så kjøpte jeg ting som ikke helt var fornuftig, men jeg trengte. Eller, det var tre ting av det jeg ikke trengte da. Så jeg kan egentlig bare starte med det, men en sånn en ansiktsrenser på en måte, men det som jeg kom til å bruke den til, er å på en måte rense sminkekostene mine, fordi det funker ganske bra med denne her. Synes jeg da. Og så var jeg på Hennes Mauritz, og da var det sånn 3 for 2 for sminken der, liksom. Det var sånn sminke som skulle ut. Og det første jeg kjøpte da, var sånn highlighter palette. 8 lipglasser. Og så var det ganske snåle, fordi de var... Det var liksom, det som var at det er jo 1, 2, 3, 4 av de kommer ikke jeg til å bruke, fordi det er glitter i liksom. Men de andre 4 kommer jeg ikke til å bruke, for de er det ikke glitter i. Og så var de lyse og fine og sånne ting. Ikke at jeg bruker lipgloss til vanlig, men sånn, når jeg skal ut og sånn, så er det jo ganske greit. Så det var liksom det minst fornuftige jeg har kjøpt i dag. Og det der koster 100 kroner, og highlighter og greiene koster 75. Men siden jeg kjøpte den lipglossen,